Hei, jeg heter Helge Fredrik, og jeg er sykepleier. Alle opplever hypoglykemi eller føling, og de virker ofte mer dramatiske enn de er. Når det skjer, henter kroppen sukker fra leveren. Det kalles motregulering, men det kan også være lurt å hjelpe til litt selv. Føling har du hvis blodsukker er under 3,6 millimol, og du har symptomer. Føling har du uansett hvis blodsukker er lavere enn 3 millimol. En føling er ikke farlig før den er under 2,5 millimol. Symptomer på føling kan være stress, skjelvinger, hjertebank, kaldsvette, angst, svakhet, at du blir fort sliten, sult, og du kan også bli bleike. En får for lite energi til hjernen, og en kan besvime. Du kan få problemer med koordinasjon og konsentrasjonsvansker. Synsforstyrrelse, trøtthet, gjesping, du kan bli litt fjern, humørsvingninger, bevissthetsforstyrrelse, desorientering og kramper. Det kan være flere årsaker til føling. Du kan ha tatt for mye insulin, du har hatt uvanlige eller ikke planlagt aktivitet, du har spist mindre karbohydrater enn planlagt, stress eller andre følelser kan være årsak, temperatur og klima, endringer i spisevaner. Når du kjenner du har føling, er det viktig å reagere med en gang, for blodsukkeret kan synke ganske fort. Du må lære å kjenne din egen føling. Du må merke det og øve på å observere tegner til føling. Behandling, det gjør du med druesukker, jus, søt saft. Bekreft følingen med blodsukkermål i fingeren. Og tenk på hvorfor du fikk føling. Har du glemt å spise? Har du satt for mye insulin? Er det en generell feil i doseringen? Har du hatt mange følinger på samme tidspunkt? Eller har du hatt for mye eller uventet aktivitet? Etterpå går du gjennom med foreldrene dine, eventuelt lege. Hva skjedde? Hva merket du? Hvorfor hadde du føling? Hvordan kan du unngå disse følingene i fremtiden? Målet er å unngå alvorlige følinger og følinger i farlige situasjoner. Det er viktig at du legger merke til at hyppige følinger betyr at du blir vant til dem. De fører til at du har mindre stressreaksjon, som fører til at du får mindre symptomer, som fører til at blodsukkeret ditt er lavere før du merker symptomene, slik at du får alvorlige følinger. Derfor er det viktig at du lærer å kjenne følingene dine. Når du får føling, så må du med en gang tilføre hurtigvirkende karbohydrater, for eksempel druesukker eller søte saft. Doseringen er 1,5-2 gram per 10 kilo kroppsvekt. For eksempel, veger du 30 kilo, så skal du ha 4,5-6 gram, som er 2-3 druesukkertabletter, eller 1 teskje honning, eller 1,5 glass melk, eller 1/4 glass jus, eller saft. Tiden går veldig sent når du har føling, men vent 15 minutter og mål blodsukkeret. Med alvorlig føling skal du tilføre glukosegelé, honning eller syltetøy i munnen. Det går an å sette en glukagonsprøyte intramuskulært. Husk at nå når du har fått diabetes, så har du det som vi kaller for åpen dør-status her hos oss. Det vil si at du kan ringe til oss med diabetesrelaterte problemer hva tid som helst.